3, 2, 1, kjøy! Siste gruppe ut! Lykke til, god tur! Røyvei, her er også elsykkel som deltar. Det er kjempespennende. Lena og Trondes plasserte nettopp kvalsekken. Hei, hei, Abani! Det kom det nok igjen nå. Hei, hei! Da har han startet. Det er mye folk som passer på Nordstoget.